Ja, da hører dere. Ja, vi litt spent på den limniske dagen her. Den jo helt ny. Jeg skal holde 2 innledende foredrag. Et på selve systemet, og så et som går mer på metodikken knyttet til kartlegging. Og så skal Anders komme inn igjen og så snakke om limnisk kartlegging. Det vi spent på også. Og så kommer Marit til slutt og skal snakke om vannplanter. For det har vi fokusert lite på til nå, vannplanter. Og det kommer du til å skjønne hvorfor. Men når vi skal begynne med kvalitetsvurdering i det limniske systemet, så vi også avhengig av vannplantene. Limnisk, ja. Ene jo at det jo dekt av vann, og da ferskvannet, altså det som mindre enn 0,5 promille salt. Og du merker når du står i vann, da blir det som regel våt på beina, men det en del overgangssoner som ganske vanskelige. Og det som også spesielt i forhold til det limniske jo den tidsperspektivet vi har der i forhold til det på terrestriske. Det jo sånn som systemene ute her. De vil nesten være forskjellige mellom hvert år, avhengig av størrelsen på flommen. Så det deler av det systemet her som endrer seg veldig, veldig fort, årlig. Og så det da de mer naturtypene du finner, sånn som her i Delta, de vil ha litt lengre varighet da, men da mye kortere enn sånn som vi tenker på det terrestriske. Nå blir det litt repetisjon fra tirsdagen, jeg tenker, men da i et sånt limnisk perspektiv. Det jo akkurat det samme måten vi deler inn typer og beskriver hele systemet på med limnisk, sånn som det på det terrestriske. Det et sånt eksempel på kalkgradienten, ting som Marit skal snakke mer om, men hvordan da sånne ulike plantearter varierer langs med den kalkgradienten. Og vi bruker jo samme måten, altså disse artsdatasettene. Det jo det som også grunnlaget for inndeling av typene i det limniske. Ja. Og vi har jo den samme tredelingen av natursystemet. Og her viser jeg det der økologiske rommet til sånn eufotisk sedimentbunn. Men det akkurat det samme måten å tenke på. Her det jo kalkgradienten på den ene aksen, og så det dybderelatert lysvekking på den andre, og som gir da 12 sånne grunntyper. Og i tillegg så har du da dominerende kornstørrelse, som også delt inn i 3 trinn, og da får du i utgangspunktet da 12 ganger 3 typer. Men så det ikke alle som realisert. Og i tillegg så har vi noe sånn humus og turbiditet og litt sånn som kan også gi egne typer da. Så her på da sedimentbunn så ender vi opp med 31 ulike grunntyper. Og det som vist her, det den den der svært kalkfattige finbunnstypen i strandkanten. Det mange som synes disse navnene veldig kompliserte og lange og unødvendige. Men for at vi skal kunne få et enhetlig system, så blir det litt sånn rare og lange navn. Og det skal også fungere når vi aggregerer. Da disse grunntypene opp til kartleggingsenheter, så skal disse navnene fungere. Og derfor så blir det litt sånn lange og tunge navn. Så litt om kunnskapsgrunnlaget i forhold til det limniske.
Her har jeg tatt og laget en figur som viser da alle artsobservasjonene som vi er i stand til å knytte til ferskvann, altså ferskvannsartene. Og her har jeg ikke da tatt med fugl og pattedyr, men bare fisk og evertebrater. For så vidt amfibiene. Og det som er litt sånn spesielt for ferskvann, at veldig mye av den kunnskapen som vi har om ferskvannsartene, det er knyttet til laksefisk. Omtrent en fjerdepart av alle observasjonene på ferskvannsdyr i artskart er knyttet til da laksefisk, altså laks, ørret, røye. Det er liksom de fleste artene som har observasjoner i artskart. Og så er det da også disse vår- og døgn- og steinfluene, sånn som vi ser her med steinflue. Og så har vi vårfluer og døgnfluer, og i tillegg til disse småkrepsene. Og da har vi mer enn over 70% av artsobservasjonene. Og i tillegg til at det er knyttet til de artsgruppene, så er det ofte gjerne de store innsjøene våre og de store elvene våre hvor det har vært overvåkingsprosjekter eller fiskeundersøkelser. Og så er det en del data som er knyttet til verna vassdrag og den verneprosessen som var da. Men det er liksom det som vi har, som er ofte grunnlaget. Men vi tror at det er representativt, og at den type inndelingen vi har nå er ganske god i ferskvann. Men det er en sånn begrenset. Og for eksempel så er det faktisk 42% av artene i artsobservasjoner som ikke har noen observasjon som er registrert i artskart. De er jo registrert fordi det skal være mulig å vurdere de i forhold til rødlister for eksempel. Og det betyr at det er da eksperter eller museer sånne ting, som sitter på de dataene som ikke nødvendigvis er inne i artskart. Det er mange sånne obskure grupper og arter. Og du ser jo mange av de oppe her som de er knapt data for noen av de. Og der er også enda flere. Så det er litt av bakgrunnen i forhold til ferskvann. Når det gjelder vannplanter, så er det faktisk litt færre observasjoner, men kanskje en bedre dekt kunnskap. Og i artskart så ligger det rundt 15 000 observasjoner, men så i tillegg så har NIVA ganske mange observasjoner. Så der har vi ganske bra dekt, på hvert fall i hovedsystemene, og spesielt i kalkrike systemene. Så har vi da NIN-systemet her, det limniske, der vi har 3 sånne hovedtypegrupper. Det er da innsjøbønn, innsjøbønnsystemer som har 17 hovedtyper, og så er det elvebunnssystemene som har 7 hovedtyper, og så er det da 13 limniske vannmasser. Det er da til sammen 269 grunntyper i disse 3 hovedtypegruppene. I forhold til 3.0, kommer til å komme en del inn på 3.0, fordi limniske systemet ble jo revidert med 2.3, versjon 2.3, og da ble det gjort ganske store endringer, mens da 3.0 nå så er det ganske små endringer egentlig av det limniske systemet. Det blir andre koder, og det blir på hver av de hovedtypegruppene så blir det kommer det 2 hovedtyper i tillegg. Men ellers er det ganske likt, og så blir det en del nye grunntyper. Da. Men det er egentlig små endringer i forhold til det, sånn som det blir på terrestrisk og marint. Så det er ganske likt. Det her med vanndekt, altså mer enn 50% av året, det er en sånn definisjon på det limniske, og da på det som ikke har
saltinnhold over 0,5 promille. Og vi ganske sånn heldige på det limniske, for den der ytre grensa, det det blå laget i kartet, det som da ferskvann, det jo yttergrensa på disse polygona i stor grad i det limniske. Som gjør det da kanskje enklere å avgrense en del tilfeller. Så lenge du ikke da snakker sånn som her på et delta over Turefjorden, som også da en regulert innsjø. Vanligvis så følger da den 50% grensa, det tilnærmet medianvannstand for vann. Og det stemmer ganske godt i forhold til de uregulerte sjøene. Der det et 1-til-1 forhold mellom medianvannstand, og medianvannstand, det den vannstand som opptrer flest ganger i løpet av et år. Mens i en regulert sjø så velger Kartverket å tegne inn den vannlinja, sånn som vi ser her da. Tegne inn den på høyeste regulerte vannstand, altså HRV. Og det gjør at kommer du i en normal medianvannstandssituasjon, så kan det være ganske stor forskjell, i hvert fall i sånne områder med delta, mellom det som da vannlinja tegnet inn på kartet, og det som en NIN-typene egentlig definerer som vann. Da. I elva også så det ofte tegnet inn en større vannstand enn en medianvannstand, en gjennomsnittlig vannføringa. Men der det veldig mye større variasjon. Så hvis man kartlegger i målestokk 1-5000, så det kanskje behov for å justere grenser noen ganger, spesielt i flate områder, altså med lav fallgradient i elva. Innfallsvinkelen min på den limniske kartlegginga, det har vært liksom hvor lite går an å lære for å kunne bruke limnisk. Og her det 7 sånne LKM-er. Hvis man mestrer de, så vil man egentlig kunne avgrense de aller fleste typene i det limniske systemet. Det som spesielt på det limniske, det at det veldig mye sånne fysiske og kjemiske indikatorer når vi holder på og kartlegger. Så det ikke, vi bruker ikke så mye planter, eller vi trenger egentlig knapt å bruke planter i hele tatt, med unntak av et par typer, for å bestemme typen. Veldig ofte så må man, det enklest å ta en vannprøve for disse 3 nederste LKM-ene der, altså kalk og humus og turbiditet. Det bestemmer man egentlig lettest med en vannprøve. Det ikke så lett å gjøre det i felt. Det går an å ha med seg feltutstyr og bestemme det, men det ofte kjappere og enklere å ta en sånn vannprøve. Og det betyr jo at man kanskje ikke helt får avgrenset eller bestemt typen. Avgrensning ofte grei, men akkurat for eksempel kalkinnholdet, som en veldig sentral LKM, den får man kanskje ikke da bestemt endelig før man får vannprøva. Og så det da sånne fysiske med da dominerende kornstørrelse, altså den gjennomsnittlige kornstørrelsen i substratet, vannforstyrrelsesintensitet, dominerende lys og da substrattypen. Vi har 2 typer, altså L4 og L5. Det helofytshump og undervannseng. Der bruker vi jo plantene, men da mer som plantegruppe. Altså der
langskuddsplanter på undervannseng, og der helofyttplanter, store helofytter, på den helofyttsumpa. Ellers så det fysiske og kjemiske parametre som vi bruker til å identifisere grunntypen kartleggingsenhetene. Jeg skal gå gjennom de der 3 hovedtypegruppene, og så vise noen sånne eksempler på de viktigste LKM-ene, og så noen eksempler på hovedtyper. Og på den innsjøbunnsystemer så det 17 sånne hovedtyper. Ute til høyre her så ser dere hvilken LKM-er som brukes til å avgrense de typene her. De LKM-ene i parentes, det sånne U-LKM-er som vi kan bruke til ytterligere beskrivelse av typen da. Beskrive ytterligere variasjon. I det limniske så det da 11 sånne som vi kaller normaltyper eller naturlige typer, og så har vi da 2 sånne seminaturlige typer, og så det 4 sånne sterkt påvirket, sterkt menneskepåvirket, sterkt endret typer. Så den LKM-en som brukes absolutt mest i ferskvann, det vel i nesten 80-90% av typene, så kalkgradienten med på å definere typen. Og veldig ofte så det den der 4-delte trinninndelingen her som brukes på mange av typene. For noen så de 2 nederste, altså A, B og C, det slått sammen. Så det kalkinnhold da, som mindre enn 4 milligram, og så det over 4 milligram. Og den her desidert lettest å bestemme med en vannprøve. Men som Marit sikkert kommer til å vise, hvis du kommer opp i de der litt til temmelig kalkrik og svært til ekstremt kalkrik, så finnes det gode også indikatorer på de typene blant vannplantene. Så det kanskje greit å kunne det, for da greier man å plassere det kanskje litt sikrere inn før man får svar på en vannprøve. Og så den andre LKM-en som ganske viktig i innsjøer, det denne dybderelatert lysvekking. Den sier jo noe om hvordan lyset fordelt nedover i vannsøyla. Og det spesielt en zone som veldig viktig, og det den der kompensasjonstype. Altså hvor langt ned i innsjøen da det planteproduksjon. Hvor lyset så til stede at plantene har en netto produksjon. Under der så det nedbrytning. Det finnes også planteplankton for eksempel under den zona, men da nedbrytningen større enn produksjon. Og i tillegg så det da den der strandzona hvor kanskje eksponeringen så stor at det ofte lite planteproduksjon, spesielt i innsjøer, større innsjøer. Det å da bestemme det karplantebeltet, og det jo der man finner langskuddsplantene i det beltet der, mens da helofyttsumpa, den da i stille partier i den strandzonebeltet. Og så det her med substrattype. All bunn som på en måte ikke har mye organisk, så her ligger det jo for så vidt litt organisk, litt grovt organisk, men det alt for lite til vi vil definere den som grovt organisk bunn. Da. Her da 2 eksempler. Det en normal bunn, og så det da en dyr gytje, og det bildet her fra en sånn kalksjø med sånn kalkgytje.
skal vise litt mer på, når vi snakker om metode, hvordan man greier å identifisere det her greit, da, men de ytterlighetene her relativt greie. Altså her, det fra 18 sjøen med kalkinnhold under 1 milligram, og da den andre der fra en sånn kransalgesjø med kalk godt over 20 milligram. Og de blir veldig forskjellige. Det med organisk, altså for å bestemme den, så må man egentlig ta sånn, en glødeprøve for å være sikker, men det går an å identifisere de relativt greit i forhold til de NIN-typene som vi skal avgrense. Og så det de der sterkt påvirket typene, med da kjemisk påvirkning her, med forurensning, og med da regulering i den andre her. De to hovedtypene som desidert vanligst, da eufotisk fast innsjøbønn og eufotisk innsjøsedimentbønn. Der det jo da, ser tydelig forskjellen på substratet her. Men i eksponerte sjøer for eksempel, så kan den grensa være litt sånn, så store eksponerte sjøer, de kan være litt vanskelig å bestemme. Men forskjellen på sedimentbunn og fastbunn at fastbunn, der ligger sedimentet fast, vil ikke påvirkes eller flyttes over tid, mens da sedimentbunn den kan være i stadig forflytning. Så har vi den ferskvanns undervannsenga, som en egen type da, i limnisk. I 2.3-versjonen så også undervannseng i elv plassert inn i den hovedtypen her. I 3.0 så blir det endret, da blir de splittet av, så da blir det en egen hovedtype for undervannseng også i elv. Så har vi en spesialbunn med sånn torvbunn og dyr gytje og grovt organisk. Og det innholdet av organisk som da mer enn 10-15% i en sånn glødeprøve, sedimentprøve, som de typene her da. Så har vi den seminaturlige typen. Her den gårdsdammen til venstre, altså preget da, av næringsstoffoverbelastning, altså får tilført en del næring da, gjennom landbruk. Og så det da den seminaturlige vannstrandseng, beita helofytsump. Den blir delt opp og forsvinner ut av det limniske systemet over i det terrestre. I den neste versjonen, altså i 3.0. Der vi har helofytsump fortsatt i limnis, men det vil da være den som under medianvannstand. I dag så går jo den også opp på det terrestriske, inn i det terrestriske systemet. Eller på land. Så de sterkt påvirket typene. Altså hvis det blir for mye næringsstoff, sånn som her, så får du en sånn kronisk kjemisk påvirkning. Eller hvis du lager en helt ny dam, da, så får du også en egen type. Så det elvebunnssystemet. Her det også da sånne naturlige typer, og da 5 stykker, og så det 2 sånne sterkt påvirket typer. Og det samme her, det ser da LKM-en ute til høyre her. Og det de to første her, altså fastbunn og sedimentbunn, som de aller fleste typene da Og i elv så har vi en LKM som heter vannforstyrrelsesforårsaket intensitet. Og for å bestemme typen der, så bruker vi da vannhastigheten eller strømningsmønstret i elva til å definere disse grunntypene.
Så har vi da den sedimenttypen, og der det kornstørrelse som en viktig faktor. I tillegg da til kalk og dybderelatert lysvekking, så det, og det gjerne substratet vi først sjekker ut når vi sjekker ut en sedimentbunn. Så her har vi de to hovedtypene som inneholder da de aller fleste typene, og som vanligst når vi ute og kartlegger. Da med fastbunn og sedimentbunn. Så har vi en litt sånn spesiell type i elver på sedimentbunn. I utløpet av litt større innsjøer så får du ofte da tilført en del næringsstoffer fra innsjøen og dyr, og som gir en mye rikere flora. Og den her faktisk en sånn svært kalkfattig type, men likevel veldig frodig. Mye påvekstalger og moser, og også rik på bunndyr. Fordi det da kommer en del fra innsjøen, men et veldig næringsfattig system likevel. Kildebunn, det jo ofte veldig sånne små. Her det jo relativt store kilder ofte. Men begge de kildene her faktisk såpass kraftige at det øker kalkinnholdet. Det to evjer i Gudbrandsdalslågen. Øker kalkinnholdet da, fra sånn middels kalkrik, altså 5 milligram som lågen ligger på. Og her, den ene der ligger tett opp til en sånn 16-17 milligram på Lindviktjern, mens den andre evja her går over faktisk 20 milligram i kanten. Så det vannmasser. Der har vi også 8 sånne hovedtyper naturlige, og så det da 5 sånne kunstige eller sterkt påvirket typer. Her det da sirkulasjonsforholdet, altså vi bruker da om innsjøene har full sirkulering, eller om de har et sånt sprangskikte, termoklin i sommerhalvåret, og bare da det øvre vannlaget som sirkulerer, gjerne da vår og høst. Sommer. Ja, og sommeren så det stagnering, og det samme om vinteren. Og det her preger innsjøene så mye, så ved å kombinere da den dybderelaterte temperaturskiktninga sammen med fiskesamfunnet, så får vi da hovedinndelinga. I tillegg til kalk så har du systemet for vannmasser i innsjøer. Og den LKM-en fiskesamfunnskompleksitet, der det da hvordan de fiskene har en evne til å gå pelagisk og beite ned da krepsdyr eller da bunndyr i strandsona, som bestemmer da disse ulike typene. Så du får en grunntyper da for avhengig av kalkinnhold og hvilken fiskearter som til stede i en innsjø. Og da det 3-4 sånne hovedtyper, og det da i forhold til om det sirkulerer fullsirkulerende, eller om det ikke lagdelt, og da sirkulerer hele året. Og det gjerne det grunne innsjøene, og så det med og uten fisk som gir de hovedtypene her. Og så det da elvevannmasser. Så det da har vi noen spesielle typer som ikke så vanlige, men som veldig morsomme. Da. Blant annet disse meromiktiske innsjøene. Altså det vannmasser som preget av oksygenmangel i bunnlaget. Og det kan være kjemiske årsaker. Sånn som her i Nordbytjernet så det både kalk og høyt jern- og manganinnhold. Men det kan også være biologisk produsert med høyt kalkinnhold.
Så du har flere sånne typer da, som blir da ulike grunntyper. Felles for de her at de ganske godt beskyttet, og gjerne litt djupere, og ikke får da sirkulasjonforhold i bunnvannet. Men det er også noen ganske store som har sånn relikt havvann i bunnlaget. Og det laget kan være ganske tynt nede på bånd, men du aldri i tvil om når du har hentet opp en krepsdyrprøve eller vannprøve, eller prøvd å hente krepsdyr. Det jo ganske dødt der, lite liv, men det lukter H2S veldig ofte, veldig kraftig, markant lukt, så det sjelden tvil når jeg har treft en sånn meromiktisk innsjø. Så har disse sterkt endret, og det gjerne knyttet til vassdragsregulering. Altså det kan være elver som har oppdemt og blitt innsjøer, eller det kan være også da våtmark eller terrestre typer som har blitt demt ned i vannmagasin. Og det har også da så det litt spesielle med det her med fremmede arter, men det tidsperspektivet som vi har i ferskvann, med sånn 20-25 år, så det veldig mange av innsjøene våre som blir karakterisert da, som normale, altså med vanlige, altså ikke sterkt endret, fordi de eldre enn 20-25 år. Altså når en art kommer inn og har vært i systemet lenge nok, altså mer enn 20-25 år, så regnes det da som naturlige typer. Et eksempel her Hallingdalselva. Da vi startet med NIN, så var den der egentlig da sterkt endret på grunn av utsetting av gjedde. Nå har vi holdt på såpass lenge at nå den faktisk ikke sterkt endret lenger. Så det eksempelet burde jeg endre. Litt av det samme med den signalkrepsen ute her. Den også ikke sterkt endret lenger. Vasspest for eksempel jo en sånn fremmedart som vi ikke ønsker i ferskvann. Men de fleste av de systemene med vasspest naturlige økosystemer i dag. Altså du har en fullstendig næringskjede. Så i innsjøer da, så betyr det også normalt med krepsdyr. Så for å beskrive det her da, så må vi bruke det beskrivelsessystemet og de variablene som finnes der. Dette jo ikke, altså det jo for så vidt sterkt påvirket systemer i forhold til artsdiversitet. Men da må man bruke variablene i beskrivelsessystemet. Og det med fremmede arter, det kommer kanskje sterkere inn når vi begynner å snakke om, skal vurdere kvalitet på de lokalitetene her. Jeg har for så vidt vært inne på det med NIN 3.0 litt underveis her. Det blir ikke så store endringer i forhold til typesystemet. Det blir noen flere typer, men der det blir store endringer, det variabelsystemet. Og både kommer det inn nye typer, og det blir endret trinninndeling og skala på noen. Og det holder vi akkurat på med liksom litt innspurten på nå. Altså navnsettinga og typene klare, men akkurat de der skalaene vi skal bruke til å beskrive det, den fortsatt under litt sånn definisjon. Men alt det her vil være klart til sommeren. Også sånn at for NIN 3.0, limnisk, så den fullt brukbart fra i sommer. Også med alle de nye endringene. Så det helofytsumpa, som den skal kunne oppfatte arealene under medianvannstand nå i det 3.0. Og den seminaturlige beita helofytsump, den blir en terrestrisk type.
Så det da, som jeg nevnte her med ferskvannsundervannsenga, den blir inndelt i en innsjøtype, hovedtype i innsjø, og en egen hovedtype i elv. Noe som også nytt at vi får inn en kortskuddsvegetasjon, altså vi får inn en LKM som gjør at vi kan skille ut det med kortskuddsvegetasjon i både elv og innsjø. Men det blir da en grunntype i da sedimentbunn. Men det har vært ønsket å få fram og kunne avskille den, for der det veldig mange rødliste arter, og det viktige arealer på en måte å ta vare på. Så har vi fått inn en sånn naturlig eutrof innsjøbunn og vannmasser som egne hovedtyper. Det spesielt på Svalbard, men også en del langs kysten, så det noen sånne sjøer som får tilført veldig mye næring via sjøfugl. Og det grunnlag for å ha en egen hovedtype der. Og så skjer det en del med den landformer, og vi får også et eget typesystem for elver og innsjøer. Når vi har holdt på rødlista både det limniske, altså naturtypene, så har vi slitt litt med at vi har ikke greid altså det vanskelig å bruke bare typesystemet til å avgrense de. Nå får vi et eget typesystem for elver og innsjøer som gjør at vi kan bruke det til å avgrense typer. Og til avgrense egne typer som vi kan prioritere da i kartlegging for eksempel, og som gjør det lettere da når vi skal rødliste sjeldne typer her. Så det litt da veiledningsmateriale. Det tilgjengelig på nettsidene til Artsdatabanken, og her kommer det nye utgaver nå til høsten, når 3.0 da blir lansert. Men sånn som for det limniske så vil både veilederen og det metodehåndboka, og vi har også et sånt hefte som viser typene, det fullt ut brukbart selv om det blir 3.0. Det noen små justeringer som det går an å ta utenom. Men jeg tipper at det selve kartleggingsheftet, kortveilederen, den vil nok være klar til sommeren. Og så har vi da det som Marit skal snakke om, det her med vannplante. Den fotofloraen også en veldig viktig kilde når vi skal komme videre med kvalitetene. Jepp.